Romesón El Castellano har de et bra utvalg I meksikansk mat. Veldig, veldig smakende. Men de har et problem her. De har veldig dyrt øl. En halv liter her koster 3,20 €. Mens du rett med siden av hos Baltasar får den samme halv liter for bare 2 €. Så det litt dyrt altså.